Ok, da er vi klare. 17. januar, er det åpen bakke? Husk, skal du... Jeg skal det. Ok, så 17. januar, er det åpen bakke? Gå inn på fug.no, registrer deg og finn ditt alpinanlegg. Meld deg på, eller skal du si ikke? 17. januar, er det åpen bakke? Gå inn på fnug.no, finn ditt alpinanlegg og meld deg på. Ha, ha, ha.